filmer nå. Hei sammen og sammen. Hjertelig velkommen til en liten oppdatering fra meg her nå i dag. På lørdag så jobbet jeg på nyjobben min. Jeg trives kjempegodt. Det er så fantastisk å jobbe der. Det er mye å gjøre, veldig mye ansvar. Det synes jeg er kjempegøy. Men jo, på lørdag så var jeg da på jobb der, og så kommer det noen jenter inn som har pleid å se på videoene mine. Superhyggelig at de da erkjenner at de har sett på videoene mine og slår av en prat med meg. Det synes jeg var så utrolig hyggelig. Jeg har tenkt mye over det ettertid, at nå er det jo onsdag når jeg filmer inn meg her, så det er en halv uke siden. Men jeg synes det har vært veldig hyggelig, så jeg ville bare først og fremst bare si en takk for at dere husker meg enda. Det synes jeg er veldig hyggelig. Og så er det jo veldig mange av dere som sender meg meldinger og skriver offentlig at dere savner videoene mine, og det synes jeg også er kjempehyggelig at dere gjør. Som dere ser, så er jeg egentlig ganske sliten. Jeg jobber ekstremt mye. Bare i forrige uke så hadde jeg 64 timer på jobb. Det blir veldig mye, så dessverre så må egentlig alt av spill og alt sånn vike unna. Jeg har ikke spilt Sims siden starten av desember. Nå er vi langt ut i mars. Så jeg har ikke kapasitet til å drive med det akkurat nå. Det som er mitt hovedfokus nå, er å få jobben min opp og i gang. Fordi det er veldig mye der som må fikses, egentlig. Men vi har egentlig fått unnagjort veldig mye til nå. Og vet du hva, jeg kunne ikke vært foruten min ansatte. De er bare helt fantastiske. Og så får vi noen nye tilskudd. Dette skal ikke bli en sånn der jobb-vlogg i det hele tatt. Det var ikke meningen. Men det som var meningen var bare å gi et lite livstegn fra meg. For jeg vet at mange av dere lurer litt på hva som skjer på meg. Og her ser dere jo stå av meg. Nå er jeg på vei hjem fra jobb. Jeg måtte stoppe bittelitt på en veiplass bare for å egentlig få spilt inn noen her videoen. Så yes. Jeg driver jo fortsatt som admin i Norske Simre-gruppa på Facebook, men jeg får ikke med meg noe av hva som skjer i Sims-verden. Og som sagt, jeg har nesten ikke spilt 4 måneder, så det er veldig mye som har skjedd i The Sims-universet på de 4 månedene. Så jeg har ikke fått meg egentlig noe særlig deltatt. Og nå kjenner jeg egentlig at jeg er så sliten at jeg hører suselig i hodet. Det er litt slitsomt. Å, fy fader. Jo, så har jeg jo fått en ny nevø. Det har vært veldig hyggelig. Veldig etterlengta med en liten gutt i familien. Og så prøver jeg mitt aller beste å bare ha kontakt med alle som jeg kjenner. Så hvis du sender meg melding og ikke svarer på den, så er det ikke meningen å ignorere deg. Det er bare det at ting går inn der og ut igjen der. Og ja, jeg sjekker egentlig bare Facebook 2 ganger om dagen nå. Det er når jeg våkner, og rett før jeg legger meg. Så det er virkelig ikke noe personlig. For jeg vet at noen av dere har trodd at jeg har vært sure på dem fordi jeg ikke har svart meldinger og sånn, men det er virkelig ikke meningen. Det er bare det at jeg jobber egentlig alt for mye. Og nå kjenner jeg egentlig så sliten at jeg bare er helt sånn der vrak. Altså, jeg gikk rundt på senteret i stad, og det var sånn, jeg var bare helt borte. Så ja, nå skal jeg da hjem igjen, hente treningstøy, og så skal jeg trene. I går så jobbet jeg 11,5 timer, rett på kino etter det, og ja, det ble sent, og det ble lite søvn. Så jeg merker egentlig at jeg er veldig sliten nå. Jeg merker jeg bare spacer helt ut. Jeg vet ikke hva jeg snakker om en gang. Jeg vet ikke hva jeg egentlig måler med den videomeldingen her. Det var vel det at jeg ville takke dere for alt. Men nå begynner det egentlig å bli veldig rart at jeg da sitter og bare babler sånn her. Ja. Men det er jeg å forstå med meg. Jeg er sliten. Det er egentlig bare summering av hele greia. Å være daglig leder tar på. Å være daglig leder med 100% jobb og en jobb til tar veldig på.
har lyst på fri. Ferie i 5 år. Det har vært digg. Det har vært veldig digg. Men det skal bli bra. Alt ordner seg til slutt. På en eller annen måte. Det må bare gjøre det. Men vet du, da tror jeg kanskje at jeg vil takke for meg her. Fordi nå har jeg snakket 6 minutter. Jeg fatter ikke hva jeg snakket om i de 6 minuttene engang. Og jeg er egentlig giret på å komme meg hjem igjen nå. Men da håper jeg at dere har en riktig fin dag, og så håper jeg at vi snart ses igjen. Ha det bra!